ありがとう。あ、またファッカー。Hallo folkens, nå så står jeg hos Agnete faktisk. For første gang så filmer vi en video sammen. Og grunnen til det er for det første så digger jeg jenta. Jeg synes hun er latterlig morsom på YouTube. Og for det andre så har jeg veldig lyst til å få henne litt opp. Fordi hun fortjener så mange flere subscribers og hun jobber så hardt for det her. Og jeg synes hun er så flink, så jeg vil veldig gjerne at når dere har sett ferdig videoen at dere går inn på hennes kanal og trykker på fuckings abonner, ok? Er det en deal? Ja, fint. Å, tusen takk. Ja. Jeg er forresten Agnete hvis du ikke hørte det. Nei, Agnete, hun er der borte. Hun gjør det, så... Jeg har kommet opp med ideen selv til denne videoen her, men jeg kjenner jeg gruer meg litt nå som jeg hører hva planene hennes er. Jeg gleder meg. Vi har nå opprettet en Tinder-profil som skal være meg. Og så skal vi gjøre noe sånn, vi skal ta bilder av meg til profilen. Dere skal få være med på det. Og hun skal få lov til å bestemme hvem hun skal like. Hvem hun skal like. Hvem hun skal like, og hun skal også skrive til dem. Og jeg får ikke lov til å si en drit, så det her kan jo bli veldig spennende. Det blir drittgøy, sånn. Ja, det blir det. Og jeg gleder meg litt, men jeg gruer meg også litt. Det blir noen nye Tinder-dates da, for å si sånn. Hva skal du på date? Som follow-up, liksom. Hvordan gikk det på daten? Så jeg tenker at skal vi nå kjøre i gang? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Yes! Vi må først ta et bilde da. Fader, nei! Nei! Å nei! Åja, dritt, unnskyld. Jeg kommer selvfølgelig til å bløre over fjesene til disse personene her. Jeg vil jo ikke ha noen klager da. Litt jeg sier at vi får ha oss begge! Jeg skal ikke mer. Unnskyld. Du må ha noen props, for å se sant. Å, jeg har en D. Jeg som gjorde meg fin nå. Først, så får du på litt sånn... Har du ikke hørt at rosa rødt er jo faen ikke fin match engang? Den er for liten da! Ser du litt sånn der søt, ikke sant? Søt ut. Og så synes jeg at du skal holde... Den skal du få lov til å holde. Litt av blomst. Og så er det skikkelig... En litt av blomst! Så må du ha en sånn her, en sånn mini-greie. Sånn, så ser det ut som du er klar for date, ikke sant? Nå blir alle supergir. Og så skal du stå... Nei, du skal sette deg i stolen der, for da ser du skikkelig sånn... Sett deg sånn her. Er du klar? Og så skal du sette deg sånn her, ja. Sitter sånn. Og så må du sette deg sånn her. Sånn pen. Nei, nå er du pen da. Vær pen. Nei, det var deg! Vær pen. Jeg klarer ikke å være så gjør. Herfra da. Nå ser du skikkelig hins på dronningen. Og så må du ha kyssepes. Kyssepes. Den siste er jo dritfint. Faen! Skal vi se. Vet du hva det der stemmer vi for? Vi må ha tre bilder da. Vi kan alle ha ett bilde. Tre? Jeg får ett til, jeg må ha to bilder, synes ikke dere da? Jo. Skal vi prøve med nettene, ikke sant? Da har vi prøvd med den døde rosa. Du skal vise deg liksom fra litt forskjellige sider, ikke sant? Så du må være litt sånn der gangster bro. Åh! Fader, vi må tenne på det lyset. Ser du sånn der romantisk bad boy ut. Og så kan du bare stå der. Hva skal du gjøre da? Holde den sånn, så må du se skikkelig sånn romantisk ned på lyset, sånn. Sånn, ja. Wow. Det var fint, det. Shit, altså. Folk skjønner jo at det her er kønn, da. Da legger vi de inn på Tinder. Men hva er alderen og sånn, da? Det må vi fikse det, da. Først må vi få bilder. Det er det aller viktigste, ikke sant? Tenk om noen kjenner meg igjen, da. Det var dumt for dem. For deg, egentlig. For meg, ja. Hovedbildet må være det. Faen, ass. Kan du skrive sånn, dette er et køddebild. Nei, køddeprofil, eller noe? Det kan jeg ikke. Her er det så seriøst som du får det. Dette kan du. Jeg har ikke vært på Tinder da før da, for å si det sånn. Herregud. Fy faen. Ok, men nå har vi en fin profil da. Redigere informasjon, vi må skrive noe da. Jeg liker... Lange ture på stranda. Det er så mange strender i Norge. Og kjendiser. Og så kling! Du vet hva, det er en fin profil da, det er jo det. Hadde dere trykket swipe right? Ja, tenkte meg det. Da, nei, vet du, innstillingen. Maksimal avstand, supermaksimal. 55 pluss. Det blir en æsj, altså! Hva faen? Vi må ta det vi får, da. Nei, men faen heller. Da er vi klare, vet du. Klare på Tinder. Kommer vi til å få en jævla match, da. Med det der jævla bildet der. Thomas, truck driver. Du trenger jo ikke swipe venstre på alle, da. Nei, swipe right, da. Nei, bare right, da. Oi, ser du fin? Ja, men vi er egentlig som bare kjører på og venter på noen motor. Alle match! Første match! Du har fått en match! Hallo? Det har gått 20 sekunder, hva faen, hvor ofte sitter folk på det jævla grannet? Folk liker bildet ditt. Folk liker at du liker lange ture på stedet av kjendiser. Åh, nei! Han
er surfer da. Det er litt kult. 27 år innenfor. Han er fra Hawaii. Kødder det. Skal vi engelsk? Hey boy. Big boy. Nei. Og så kjører vi på igjen. Yay! Ny match! Vet du hva? Alle matcher jeg da. Var bildet mitt så applauderende? Vel, takk for det! Jørgen. Hvor gammel er Jørgen? 23. Jeg er fra her. Wow, vet du hva? Han liker også champagne. Han så champagneflaska di. Da var det solgt med en gang, vet du. Se på han. Han var ikke så ille da, faktisk. Neida. Det er da det er kleint å være teit da. Jeg må ha meg en snus, jeg går rolig. Dette ble for mye, altså. Halla. Guri, så kalt. Tenk når jeg ser de på byen, liksom. Ja, vi må bare kjøre på, altså. Nei! Hvem var det? Han har jeg snakket med før. Nei! Det er det jeg sier fra ham. Nei! Jo! For det, jo, faen. Vet du hva, det er juks? Men han er en kjent... Lukser du nå? Du kan ikke det! Jeg har snakket med han! Jeg har han på Snapchat! Da kan du si at du kan se videoen. Åh! Unnskyld, Marius! Det er ikke meningen! Er det han? Nei, nei. Han heter Marius og han andre? Ja. 30 år? Det er greit. Det er greit. 30 år er greit! Sjekkeliste for normalitet, har han i beskrivelsen sin. Ordene alenemor, psykopat, juksepave, utro, latsab beskriver ikke deg. Jo da, det gjør det. Jeg er en latsab. Det sier den andre stemmen i hodet mitt. Ja. Det her blir bra, det er bra. Så mange utrostein. Oi, det ser ut som han har bæsjet inn. Kanskje han er det. Kanskje det er det. Kanskje det er det. Det er som han. Ja. Nei, det er han! Her er det en som nærmest. Han, ja, men han skjønner jo at det er kødd. Hei. BDI. Jeg har han på Snapchat. Det der er teit. Han skjønner at det ikke er meg, da. Han ser jo at det er deg, da. Det er jo deg. Ja, men han skjønner jo... Han tenker sikkert at du har laget en ny Tinder-profil. Tenk om han tror jeg har slettet han, da. Ja, det kan du gjøre. Hello. Nei, ikke snakk med han. Det er så klein. Jo, da. Ja, men jeg kommer til å fortelle deg til han, uansett senere. På Snap. Hvor... blir av den daten? Nei! Unnskyld, det er ikke meningen. Han er faktisk sykt digg da, det er han. Ja, men da er det greit da, det er bare fort gang i det, ikke sant? Nei! Knut, oi! Nei, men... Det er masse bra folk her, det er for å si det sånn. Du bare swiper alt, liksom. Det blir da min! Vet du hva, det her er bra. Dritbra! Hvor mange er det som er på Tinder nå? Alle er jo kålogger. Wow! Jeg har vondt i magen, det her er så flaut! Jeg har vondt i for dårlig samvittighet! Jeg ligger... og tenker på deg. Du kan følge meg på My Story, ikke sant? Da vet du det her. Kveld. Nei! Åh, det er ikke greit! Jeg ligger og tenker på deg hver kveld. Og sånn er det der. Morten, han jobber i One Call. Wow, vet du hva? Det jeg sier da, jobber i One Call. It's a match! Yay! Vet du hva? Han her ser bra ut. Han der ser også veldig bra ut. Jeg får sånn dritvondt i magen. Hei du. Måten du sier det nå. Hei du. Så tar vi blunkefest, for det blir litt sånn her. Du vet hva, det er så populær. Det blir for mange. Men liksom ingen som svarer etter at du skrev til første da. Nei, det er litt rart, eller? Det er litt rart. Det er litt rart. Lurer på hvor. Usikker på om du er en latsab. Han svarte han ene. Jeg har en test for det. Oi, oi. Han har en test. Han har en test på om jeg er en latsab. Jeg vil... gjerne! Oi! Teste ut det. Desperat, eller? Hvis du skjønner hva jeg mener. Men skal vi avslutte det som en sånn der... Dette var bare til en video, du er nå på YouTube om en uke. Ja, det kan vi si til en annen som blir skikkelig sånn der. Ok, da blir det date, da sier vi. Ja, daten er søndag klokka 11. På YouTube, så er det snelle. Du er for populær. Frem til jeg åpner kjeften. Det er en fyr som skrev først! Det ser jeg går i riktig retning. Kramme. Det var kult navn. Jeg skriver feil. Jeg heter Nelly. No shit, da. Det ser man jo ikke, liksom. Jeg heter Nelly. Jeg heter Nelly! Du ligner på hjem. Sur ligner på hjem. Den ser ut som den er full i tillegg. Vase. Var det med deg å skrive feil? Fordi det. Han heter Vase. Oi, nei. Ikke han, nei, men faen. Du må lese om det først, da. Det er det som er gøy. Ja. Stian, 31, trenger hjelp til å drikke opp vinen min. Å, det er så cringe. Jeg vet. Det er så gøy. Hva liker du, da? Han, ja, vet du hva? Sjekk ut bildet mitt, da. Men han bruker ikke spørsmålstegn engang. Han har ikke vært der. Ser du ikke bildet mitt? Ser du ikke bildet mitt? Ser du akkurat hva jeg liker? Nei, nå skjønte jeg ikke hva du mener. Sykt deg.
Jeg skjønner ikke. Åh, Marius. Ja, ja, sånn går det. Da er du dum. Ja, altså. Enkel trukken i kjelleren, ass. Hva har du stasjet opp i kjelleren, da? Tenk om jeg avtaler en date med han. I don't wanna do this anymore! Jo da. Nei! Mest bag-in-box. Det er godkjent. Det funker. Date. Nei! Date på søndag. Tenk om vi avtaler noe, så kommer han til det stedet. Ja, men det må du jo, kan du gjøre. Nei, altså, det blir slemt. Ja, det er slemt. Hva med i morgen? Hva med i morgen? Jeg får ikke hånd. Jeg er nødvendig. Jeg tenker på noe gres. Han har sikkert unger og barn, da. Han her er gira. Han har sett litt for mye på 50 Shades. Ok, dere var... Under 16 år her, lukk øya nå. Det er jo mer vondt! Ok! Ok! What? Nei! Her har vi en ekte Grey, altså! Da sier vi søndag, da. Jeg blir redd, ja. Hvorfor søndag? For da er jeg klar til å legge den videoen her! Hvordan skal jeg avslutte med henne? 10.30, YouTube slash Nelly. Skriv 10.30. Nei, men faen, jeg er redd for at han blir sur her nå, og finner meg. Ja. Nei, ikke si at det blir med YouTube. Ikke si at det blir med YouTube. Da blir jeg nesten redd til å finne meg, liksom. Når du ser denne videoen her, så er Nelly her ute på date med, hva heter den? Stian, 31 år. Nei, fy faen. Konklusjon. Avslutte den. Tinder er livet. Tinder er livet, det kan gi deg både mann og barn. Så det, ja. Jeg håper dere likte denne videoen her. Jeg håper dere synes den er morsom. Den blir nok veldig morsom, men også jævlig klein. Altså, fy faen, jeg gruer meg og... Beklager alle dere der ute som... Unnskyld, jeg vet at dere ville ha det her, ikke sant? Ja. Men nei. Men bildene... De kan dere kjøpe på... Du skal slette den profilen, jeg bare sier det. Når du går opp, så kommer jeg til å bare fortsette. Nei! Jeg håper virkelig dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Husk også å abonner på Agnete. Jeg kommer til å ikke gifte og sette en sånn fikkakon, for det blir så mye stress. Så jeg legger linken ned i infoboksen. Gå inn og abonner på henne. Få den opp til mange tusen. Og så legger vi også en video på min kanal. Det gjorde vi. En ganske morsom video, så da blir det litt bedre kjent med oss på... Det er litt sånn bossy. Gossip-video, sånn YouTube. Dirty gossip-video, så da må du sjekke ut. Hvis dere er interessert i å vite om vi har hukka med noen på Nordic Street, for eksempel. Oi, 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 oi. Kanskje, kanskje ikke. Kanskje, kanskje ikke. Hvis dere likte videoen, husk å gi den med tommel opp, og så prøver vi oss i neste video. Ha det!